Hallo, og velkommen til min videoblogg. Så i dag er det en... I dag lager jeg en litt sånn... rar videoblogg, så... Jeg er faktisk ikke jeg er så rund. For ikke være frekk, må jeg si rund. Så i dag, ja, det er en helt vanlig dag, og så har jeg lyst til å... I går hadde vi en sånn idrettsdag som var passe, okay. Og i dag har jeg fått is, lollipop. Og vi hadde sånn ryddedag hele dagen etter. Kjedelig! Men... Pepea! Ting-ting! Men jeg drikker før. Jeg drikker alle fire. Eller jeg drikker alle bunnene. Og så drikker Red Bull. Og det er ikke det vi skal snakke om da. I dag skal vi snakke om... Fat boy! Du kan ta litt sjokolade til på smågodt, eller ja, når du melker sjokolade i klass brus. Hvis jeg prøver meg på en halv sånn melker sjokoladeplate, så blir jeg rett og slett uvel. Så jeg sier noe, altså, jeg prøver å tenke sånn en gang på ferdig, det er faktisk greit, synes jeg. Men jeg prøver å holde på et relativt nøttert nivå. Så ja, jeg har ikke noe sjokolade på hverandre nå da, men... Det er kul. Jeg får ikke veis til Arne i dag siden min bærbare vekt bare går til 269 kilo. Men jeg har fått litt egen hans siste måler, viser 278 kilo. 278 kilo? Takk, jeg satte deg da. Takk for det. Oh my god. Du står i fare for å dø. Før du blir 40. Når var det skjedde dette at du ble så tung? Oh shit. Du kommer inn i denne kategorien, ikke sant? Du vet ikke hva du mener da. Nå må vi dessverre avslutte, men først har jeg et viktig spørsmål. Hvorfor stirrer dere på meg? Jeg stirrer på dere, for dere stirrer på meg. Dere stirrer på meg først. Dere har ikke en dritt å si noe om meg. Dere stirrer på meg først. Jeg vet hvor du bor, så husk å abonnere meg på min kanal. Min bruker. Ha det.